Ønsker du en mer optimal løpsteknikk for å bli raskere og mer effektiv i løpssteget ditt? For å få en mer optimal steglengde, så er dette en løpsdrill som er veldig fin å gjøre. Her skal hælen trekkes opp mot setet, høyt opp med kneet, kort nedi med forfoten og trekke opp. Fokus nå er på trekkfasen, opp mot setet hver gang. I tillegg legger vi på armene og kjører diagonalt på armene og en god armpendel ned, opp. Blikket frem, strak i ryggen, sterk i magen. Frekvensen på beina gjennom intervaller og terrengvariasjon. Jobb med intervallet mellom moderat til høy intensitet og motbakker.